Hello guys, today we're talking about Boligalarm or home security alarm system. So we decided to have an alarm system installed in this home that we just bought. So I made the schedule with Verisure. That's the company that we chose. There are many alarm companies in Norway, but since we are existing customer of Verisure, we just have to inform them that we are moving out because we have sold our house. But you have to inform them ahead of time. Also, if you have an alarm system installed at your home, you get discount in your insurance at home. So we have husforsikring here, and we have inboforsikring. Inboforsikring secures all the contents in your house, the items in your house. So you get a pretty good deal when you have alarm. You feel safe and secure, and at the same time you get discount with your insurance. We made the schedule with the technician, the one who's gonna install all the gadgets of the alarm system. This is the shock sensor placed on the door and window frames. Ja, noen av de har satt en skrue på, og så er den limt fast bare med to sider teip. Okay. The alarm is triggered when somebody tries to break in your house. The detector camera then takes a photo to let the alarm operator know what's happening at your home. With Verisure Voice, you can talk to them directly. This is a microphone and speaker at the same time. Med Verisure Voice lytter vi og kan snakke direkte med de som der. This is for the alarm. It's so small. It's so small. It's a new one. What we have in our other house is bigger. Hvis du skal slå alarmen på skal ut av huset, da kan du i grunnen bare gjøre. Et vindu eller en dør ikke lukket. Den aktuelle detektoren vil ikke bli tilkoblet. Vennligst velg helsikring eller skallsikring for å tilkoble. Det stubbdøra. Den kan ta lokken sånn at de får det riktige. Da skal det låte sånn som det normalt. Ja. Så hvis du får på det. Tilkobler helsikring. Rett og slett. Wow. Så greit det. Men for eksempel hvis vi går ut, så vil vi bare ta den, og vi kan gå ut. Ja. Når vi kommer inn, skal vi prøve. Ja, Men hvis du ikke har det for hånd, da blir det litt mer prosedere. Skal du sette på hele alarmen da? Jeg trykker på den. Tilkobler helsikring. Og hvis man da kommer hjem, den knappen der, på den. Alarm frakoblet. Okay. Så den første der, det er av. Den andre der, det er skallsikring, altså bare magnetkontaktene. Og den siste der, det er hele alarmen. Og hvis dere da bruker den, og kun den, da er det automatisk helsikring. Så trykker du på de to samtidig. Verisure har blitt varslet. Da vil vaktsentralen spørre gjennom den vitsen der. Er det noen der? Den som står der? Og kan vi snakke, eller? Inni den så er det en mikrofon og en høyttaler. Så det er med en gang, så du slipper å ringe. Hver gang den blir aktivert, så er det fordi at det har gått en alarm, så den trygger det, og det kommer et pling først. Og så er den limt fast bare med to sider teip. Der er det bare en liten skrue under, bare en kvart omdreining på skruen under.